huske hvorfor jeg gjorde det. Eller at jeg vil gjøre det 3 ganger for å sørge for at det blir riktig. Hei og velkommen til en ny video. Starter man denne videoen her? Jeg kan vel egentlig bare starte med å si at jeg har blitt ydmyket i dag. Rett og slett, jeg får bare være såpass ærlig på det. Er det fordi at jeg går rundt med klovnebryn? Nei. Etter jobb i dag skulle jeg bare en rask tur innom klaseren på vei hjem. Og det gjorde jeg. Fullførte min plikt og kjøpte de ledningene jeg skulle. Og så fortsatte jeg å traske nedover Torgata, hvor jeg da kom over butikken Normal. Og for de som ikke har hørt om Normal, så er det da en svær butikk full av ting som er litt billigere enn det det er vanlig. Så jeg ble nysgjerrig, jeg ville gå inn, og tenkte liksom, ja, men det er fett, hvis jeg finner et par små ting, så kan jeg jo kjøpe det. Og det er der den ydmykt delen kommer inn, fordi dette var det jeg endte med å kjøpe. Når du bor midt i et sånt crack-strøk, så skjer det her hele tiden. Det jeg skulle si var jo at de siste par årene så har det jo dukt opp masse sånne billigbutikker rundt omkring. Du har TGR, og du har Søstrene Grene, og det finnes sikkert en hel del andre butikker hvor du også går inn og tenker sånn, jeg skal bare kjøpe den og den og den, det blir ikke så mye penger, og så bare fordi jeg plukket ut et par ting, tenkte det her var jo litt vanskelig å bære på. Jeg tar meg litt av tralle. Kom jeg til kassa, hun tep inn alle disse tingene her. 716 kroner. Og jeg sitter og lurer på hva inn i helvete er det jeg egentlig har kjøpt? Dette er meg på det svakeste. Så nå har det gått noen timer, og jeg har kommet hjem, og jeg har fått roet meg ned, jeg har tatt meg en dusj, jeg har trent, spist litt middag og sånn, og så skulle jeg flytte på den jævlen der, og den var så tung, jeg bare, oh my, jeg hadde helt kjøpt det, jeg har så dårlig smittighet. Men ok, vi tar det her sammen, det her er terapi, vi skal lose oss gjennom. Først, vi kan begynne sånn i butikken da, så kan jeg si hva jeg tenkte. De har mye sånn shampoo og balsam, og tenkte, ja men det er jo nice, fordi shampoo og balsam, det vet jeg faktisk at vi trenger, jeg kjøper det. Disse koster da 64 kroner stykk. Er det billigere til vanlig? I don't know. Jeg har ikke oversikt over det her. Jeg kan ikke handle på sånn budgetting, for jeg vet ikke om det er billigere. Hydrogel facial mask. Jeg ser at alle sammen går med sånn der en gullmaske. Så jeg har også tenkt sånn, fett, jeg vil også ha en gullmaske. Åh, her var det også en blå maske. Jeg kjøper den. 50 kroner per stykk. Møllers tran, som jeg aldri har tatt i hele mitt liv. Men nå skal jeg faen meg få i meg omega 3. 84 kroner. Photo Perfect Selfie Ready Skin Face Mask Wake Up Move On Tired Skin Detox. Det var veldig mye skrift på en veldig liten tube, men den ville jeg altså ha. Jeg vet ikke engang hva det er. Det er det som er litt urovekkende. Photo Finish Ready Skin. Vi tar den. Jeg vil aldri kjøpe det her i en vanlig butikk. Ja, ikke sant? Hva er egentlig dette? Er det? Åja, det står jo der en face mask. Men jeg har allerede kjøpt 2 face masks, så dette her blir da den tredje. Sikkert superdigg. Hva mer? Rubber gloves. De kostet vel bare 10 kroner, tror jeg. De skal bare ha kostet 10 kroner. 600 ark med bingo-lodd. Hva er poenget? Skal vi spille bingo? Har jeg noen gang planlagt en bingo-økt? Hva faen? Dette var faktisk noe jeg sa til meg selv. Åh, det kommer jeg til å trenge. Dette er dancing, sånn solpudder. For ikke å åpne den, så jeg fikk ikke testa den. Men den kostet i hvert fall 38 kroner. Er det noe jeg har lært i mitt 26 år lange liv? Aldri kjøp sminke som koster 38 kroner. Når det du vanligvis pleier å kjøpe koster 200. Ja, kan du se den? Så hvis jeg har hatt litt rar complexion på Instagram den siste uken. Her ja, her har vi kjøpt mer shampoo, chia seed oil og argan oil of Morocco. Begge deler vet jeg at jeg kommer til å få superfett håret. Her har jeg kjøpt enda en clay mask. Denne gangen er den grønn. Sant eukalyptus som er kjent for sine rensende egenskaper. Men jeg vil bare minne om at vi er oppe i 4 masker nå. What? Vitroclean Power Cream. Rengjør på dypet. Kostet den her? Ja, det er jo til kjæresten min. Det klarer han jo ikke å kjøpe selv. Disse her kostet 50 kroner. Ikke per stykk, men til sammen.
Face Wash fra Nøytral. Jeg har aldri prøvd noe annet enn vaskepulveret til Nøytral, så dette blir jo dritgøy. Jeg vet ikke hvorfor jeg kjøpte den. Det bare så så delikat ut, og den kostet 50 kroner. Ok, det her. Nå er vi i bunnen nå. Jeg lover. Det her er noe jeg faktisk vet jeg bruker. Og det er gels, for når jeg er ute og sykler eller trener og sånne ting, så det koster jævlig mye penger til å være med, og det her fikk jeg for 14 kroner. Så her, det her var en god deal, det her var en GD, for det her skal jeg fortsette å gå dit og kjøpe. Alt det du så nå, 716 kroner. La den der. Jeg vet ikke hva jeg skal føle om det, men jeg tror jeg skal ta av meg my face. Jeg skal selvfølgelig bruke den, tror jeg. Det er jo latskapen selv når man ikke... Og jeg har ikke tatt opp noen ting. Sånn, det er jo latskapen selv, skulle jeg til å si. At jeg går og ikke skruer av noen ting, fordi jeg vil at den skal ta på denne også, og jeg skal slippe å synke to ganger. Men så har jeg ikke tatt opp noen ting. Dette skjer alltid. Dette er grunnen til at jeg slutter å lage videoer, for det går alltid dårlig. Dette var vodka. Da jeg var inne på normal, så tenkte jeg, ha ha ha, for noen tullinger som selger dette her så jævla billig, hvordan kommer det til å gå rundt? Det er fordi det er jeg som er tullingen der. Når det skal sies, jeg er veldig fan av butikker som har masse småting veldig billig, for nå vet jeg at jeg trenger en ny sjampo. Jeg kommer kanskje til å gå dit og kjøpe det, for det ligger rett nede i gata her. Og det er jo bra, bare ikke gå i fella igjen, og jeg trenger en støttekontakt. Så hvis noen har lyst til å melde seg som støttekontakt, sånn at jeg kan gå inn i billigbutikker, så ja, gjerne. Nå begynner jeg å merke et mønster. Min mor, hun kan gå en hel ferie uten å bruke penger på noe annet enn liksom mat og taxi og sånne ting. Liksom ikke shoppe noen ting. Med en gang hun går inn på en taxfri, du bare forsvinner. Og så kommer hun tilbake med 4 parfymer og 3 kremer og ditten og datten. Og hun bruker liksom... Men jeg begynner å merke et mønster her nå. Dette er mitt tax-free liksom. I've become my mother. Uansett, tusen hjertelig takk for at du tok deg tid til å sjekke ut denne ærlige tilbakemeldingen til meg selv. Og en haul av normal. Målt normalt. Hvis du likte denne videoen, jeg setter sjukt pris på en tommel opp. Og gjerne en kommentar hvis det er noe annet du vil se at jeg skal gjøre, for jeg har lyst til å begynne å lage videoer igjen. Til deg. Så subscribe på my channel.